Jeg jobber sted for å holde livet, så ikke ut som du har det så jævlig hardt da. Nei, jeg har ikke det. Du klager ikke? Nei. Nei, jeg kan alltid klage da, vet du, men... Ja. Ingenting å klage på her. Hva heter du? Marte. Og du stiller for Kaliber, Agne, med? Ja. Og det er både Bikini Fitness? Ja, stemmer. Debutant, eller? Ja. Og hvor nervøs er du nå? Ikke så veldig, jeg har ikke rukket å bli nervøs nå. Ja, såpass. Jeg tror det kommer jeg som oppfatter på. Ja, ikke sant. Stiller i høye klassen, ser det ut som? Ja. Er det mange i klassen din? Tror det 8-9-10. Tror det. Ja. Ja, men det er like greit at det er noen stykker. Hvordan har konkurranseoppkjøringen gått da med diet og trening og det som har vært? Det har gått bra. Det har vært tøft siste 3 uker. Men ellers så har jeg hatt det ganske greit, tenker jeg. Hva har det vært det vanskeligste da? Det har vært at jeg har tatt litt på humøret og vært mye sliten. Ja. Og, ja, det har vært det tøffeste. Mistet litt overskudd, bry seg om dem rundt seg og sånt. Det har vært kjedelig. Du har mer enn nok med deg selv? Ja, så jeg har litt å ta igjen nå, tenker jeg. Ja. Sulten, eller? Ikke akkurat nå. Jeg har vært mye sulten da. Ok. Så, ja. Noe spesielt du fyser på nå etter at du blir ferdig? Jeg hadde tenkt på utstående at jeg skulle ut og kjøpe meg eple og cottage cheese, tenkte jeg. Eple og cottage cheese, faktisk? Ja. Ikke noen burger eller pizza eller noe? Nei, jeg skal konkurrere igjen på Kaliber. Åja, ok. Så da tenker jeg å gjøre det vanskeligere for meg selv enn jeg er nødt til. Ja, jeg ser det. Prøv å være fornuftig. Høres bra ut. Ja. Lykke til. Tusen takk.